Vestlandshus Søre Sunnmøre din lokale husleverandør i en landsdel med et værhardt klima og store variasjoner i årstidene. Det stiller strenge krav til husbygging vi har lang erfaring med å oppfylle. Det ikke bare vi som stiller strenge krav. Det gjør kundene våre også. Selvsagt til kvalitet, men også når det gjelder ferdig leveranse til riktig tid og pris. Derfor det med største selvfølge at vi alltid leverer som avtalt, på alle måter. Vestlandshus en kjede med en visjon om å være landets best likte husbygger. Det skal også vi i Vestlandshus Søre Sunnmøre leve opp til hver dag. Vi vet det forskjell på å bygge et hus og å skape et hjem. Derfor ønsker vi å hjelpe deg med begge deler. Med oss til å hjelpe deg blir veien fra drøm til virkelighet kortere enn du aner. Spør oss da vel.